It's all alive in the hizzle. Manhizzle, hizzle? Är vi på Twitch nu? Ja. Ja. Viktigt att det funkar. Vi får se. Vi får se. Vi får höra med de som eventuellt ramlar in, eller så ska jag checka själv. Prøv å si noe, Mr. Man. Hallo, hallo. God dag. Hvordan går det? Hur er leget? For de som lurer på hvorfor han... Mats ikke er live. Så er det fordi jeg fucker opp noen innstillinger. Så vi får, men dere får enda flere stillbilder da. Og det er jo positivt, spør du meg. Men han Mats er her. Magnus Tellefsen er ikke her da. Det er jo litt trist. Hvem er det som er helt til høyre? Ja, Magnus Tellefsen. Hva er det det? Ja, med hår? Ja, ja, ja. Er ikke det litt awesome? Ja, ja. That's him. Så det er en sånn memorial-vegg. Melania Trump, Magnus. Ja. That is how it is. Oh shit, han er bullsokk og mektige Magnus har mye sånne grønne diamanter de har gitt der. Det er jo litt spennende. Nice. Det er det. Ok, kan du drive og kan du chatte med, Mats? Nei, det var bare noe forumposting, shitposting. Ok, skal vi spå litt før vi... Ja. Før vi går i gang. Hva er spådommen? De er som vanlig out there. Ja. Kojima Bromance med filmstjerne, det tror jeg det er ikke så vanskelig å få til. Har du noen spesielle filmstjerne in mind? Det er han der Norman Reedus og Mats Mikkelsen. Dansken, Mats Mikkelsen. Ja. Og by the way, for de som lurer på, dere som jeg kan fortelle det til de som eventuelt blir å dukke opp. Ståle fant ut han skulle legge seg rett etter at Jon Cato fant ut han skulle eller legge seg. Eller Judas, som vi skal kalle han. Så det er kun the hardcore som er igjen. The hardest core. Men det ser jo litt ut som jeg har gått og lagt meg over siden det ble et stillbilde av meg. Ja, men du er i livet. Jeg er i livet. Ja. I am here. Men ja. Jeg prøvde å bytte til en annen Skype-greie som liksom kunne få deg live, men da bare eksploderte PC-en. Sippa! vi får ta en ting av gangen. Du kan ikke liksom bli ekspert på, på en dag. Nei. Right. That's true. Baby steps, som de sier. I bransjen. Det er rett. Martyr er kun Harstad Crew som er live. Ja. Iris... Sony Dude i spillskjorte. Det er ganske, billig. Det er noe. Det ville vært veldig sensasjonelt hvis ingen Sony-folk hadde på seg spillskjorte. Ja. Alle dukker opp i sånn dress. Det er Dreams Chaos. Hva betyr det? Det må du forklare litt. Ja, det er jo spillet til de her kan det hete? Det er en sånn engelsk studio, og de lager bare der. Det er meg og Mats GSW Skog. Meg og Mats er klarer ikke å få se for deg at han Mats er live, men jeg mistet bildet hennes, så men til gjelden gjeld så får dere masse andre bilder. Little Big Adventure, Medium Little Molecule Planet, heter det. Ja, Little Big Planet. Unnskyld, ja. Ja. Medium Molecule.
De har et sånt spill hvor du skal liksom lage ting, og det er ingen gameplay nesten, så vidt du kunne se. Det virker som en stor katastrofe, hele greia. Ok, nice. Men det er noe... da ble jeg jo med en gang litt spent på hvordan ja. Spillet sitt. That's true. Hva som er... Ok, PlayStation, glem det, jeg fant den. I found it. Red Dead Redemption 2 gameplay, det ville jo vært huge, egentlig. Ja, det tror jeg kanskje vi kan få se. Ja. Tror du det blir Battle Royale til Red Dead Redemption? Jeg vet ikke, det føles litt sånn som et svik hvis du plutselig bare presser inn det her. Eller, jeg tipper den føler seg litt chatten hvis de gjør det. Jeg og Jon Kato hadde jo en briljant idé til hvordan du kunne håndtere Battle Royale i Red Dead Redemption. Ja. For i Fortnite så har du en sånn magisk buss du flyr på før du hopper utover kartet liksom. Og i PUBG så har du et fly. Men hvordan skulle du gjort det i Red Dead Redemption? Og da hadde vi ideen hvor du er på sånn shaman dream quest og flyger rundt som en ørn eller som et flygedyr rundt på kartet, og så våkner du opp da som full cowboy eller, ja, og så starter liksom å spille det på en måte. Ja, ja. Skal vi se. Jeg tar og for å vise at du er live. Skriv live utropstegn på handa mi. Ja, skal vi se. Må vi løfte den litt opp. Oi, den er, du må ha den foran. Ja. Sånn. High tech. Er ikke det her sånn CNN gjør det? Jo, det er nøyaktig sånn her CNN gjør det. Eventuelt så kan de bruke toget fra tilbake til fremtiden nå. Det var også et godt forslag. Ok, ja. I like it. Hvor har vi kommet? Hva tror du vi får når Red Dead Redemption 2? Ja, absolutt. Jeg tror vi får gameplay fra Red Dead Redemption 2. Det ville vært sykt hvis vi ikke får det. For de har ikke vist det på EA, så da er det jo logisk at Sony viser det frem. Ja, men de er ikke tilknyttet EA, tror jeg. De er jo... de distribuerer, publiserer seg selv. Gjør de ikke det? Ja, nettopp. Det er jo... Rockstar er jo... De trenger jo hverken Sony eller EA, men jeg tenker siden spillet kommer på Xbox og PlayStation, men det ikke var på Xbox. Når du sier EA, så mener du Microsoft, egentlig, type. Ja, ja, basically. Ja. Siden ikke var på Microsoft, mener jeg. Ja. Ikke beklage. Jeg sa EA, det var ikke det jeg mente. Det er sent. It's all good, ja. Ja. Nei, det ville vært rart hvis vi ikke får se gameplay, i hvert fall, fra Red Dead Redemption. For det er jo ikke så vilt lenge til det kommer, liksom. Og vi har jo bare sett noen sånne trailere. Ja. Yep. 5 minutter med skrytstats. De er veldig glad i sine statistics. Og du hoppet over Destiny 2 gameplay. Ja, det gjorde jeg. Men liksom, tenker du expansion packen da? Jeg vet ikke, det er jo en katt som har laget denne lista med input fra meg og andre. Ja, det var Forsaken, var det det? Hette bare Forsaken, eller var det noe mer? Ja, jeg tror det hette Forsaken. Ja, det er kanskje det som er greia. Ja. Det er jo ikke så lenge til det kommer. Nei. Ok, og så 5 minutter med skrytstats. Veldig kjedelig. Resident Evil 2. First reveal. Ok. Og da hadde jeg snakket om remake. Ja. Av Resident Evil 2. Eller jeg vet ikke om det er remake. For det kommer jo Resident Evil liksom uten noe. Bare Resident Evil. Ja, ja. Så det var der vi kunne spille i VR og sånt. Ja, yes. Ja. Det var ute i bygda i USA liksom, ish. Ja, ute i bumfuck. Ja. Texas Chainsaw Massacre Country. Ja, jeg ser for meg, det spillet ser sykt intenst ut i VR. Ja. Tenk å spille et sånn horrorspill i VR, liksom, med sånn jumpscares og hele greia. Ja. Yerp. Sony-sjef for trange klær, det har vært en klassiker de siste årene. Ja. Alt for trang t-skjorte. Jeg liker ikke han den nye Sony-sjefen, har jeg sagt det. Hva heter han? Kan jeg google han? Han heter Slimy Fuck, tror jeg han heter. Slimy. Ja, vi kan søke på... Er det bare PlayStation CEO, liksom? Han er vel sjef i USA, i hvert fall, type. PlayStation USA. America. Sean Layden heter han. Skal vi se. Der ser jeg. Jeg fant hvilken hans.
Sean. Det var ikke bildet av han på Viken. Ah, ja. Han har sikkert fjernet det selv. Because he's hideous! Ah, jeg vet hvem det er. Jeg vet hvem du mener. Ja. Jo, jeg husker han. Ja. Professor Layden. Ja. Call of Duty Battle Royale. Det har de vel sagt det blir også, er de ikke det? Mm. Mm. Ja, så det blir dukket opp. Og så et nytt Remedy-spill, men Remedy er ok. Jeg trodde det var Xbox. Eller, hva er Remedy? Nå sliter jeg. Remedy er jo Alan Wake og Max Payne og de spillene der. De har jo vært Xbox, så nå tror jeg det... Jo, men de har ikke vært eksklusiv, var de? Jo, kanskje det har vært det. Jo. Så det her er... Men de har tingene at de har vært på PC også, så det er litt dårlig å huske sånne ting. Jeg skylder på han, Jon Kato. Gjør jeg. Mm. Ja, for eksempel Quantum Break, så var det siste spillet deres, var bare på Xbox og PC. Så det har jo vært sånn klassisk et Microsoft-selskap. Ja, ja. Så da er det litt rart hvis det kommer på Sony. Da må jo i så fall de ha byttet skute. Absolutely. Ai, ai, ai. Jeg lurer på om vi kan legge inn noen andre sin stream her. Skal vi se. Det har jeg drømt om. Hmm. Hvis det bare litt lett googling sier at developer of Max Payne and Quantum Break will finally unveil its new game on E3. Hmm. Ok, jeg tør ikke kødde mer. Det er så vidt vi går med oss live her, så... ikke trykk på for mange knapper der. Jeg nekter å trykke på for mye. Implodere det. Vi får på øret her at Max Payne 3 også fås på PlayStation 3, faktisk. Men vi tenker, ja, i hvert fall det siste spillet deres, Quantum Break, er bare på Xbox og PC. Men Remedy lagde vel ikke Max Payne 3, så vidt jeg vet. Ja, det var Rockstar som lagde det, for faen. Ja. Det var jo ikke Remedy. Stemmer det, beklager. De lagde Max Payne 1 og 2, var Remedy, og så lagde de Alan Wake, og så lagde de sikkert Quantum Break. Ja. Quantum Break rimer for så vidt på Alan Wake. Det har jeg ikke tenkt på før nå. Hvis du er rapper, så ville det vært en greie. Ja. Har du spilt Quantum Break? Ja, så vidt. Og så kom jeg på at det var litt kjedelig. Det var plutselig sånn TV-serie. Plutselig kom det sånn TV-episoder inn i... Ja, hva faen? Stemmer det? Det var sånn her dual-greie. Ja, ja. Det viser jo bare at... Jeg så aldri TV-serien. Fordi folk som, ikke sant, fotomodeller har lyst til å være skuespillere. Mm. Skuespillere har lyst til å være musikere. Musikere har lyst til å være skuespillere. Det går en sånn evig loop hvor alle har ikke lyst til å gjøre det de holder på med. Og spillskapere har egentlig lyst til å regissere film ofte, og så videre. Så blir det bare et helvete når de plutselig får sjansen. Og så er det noen som går Josef Fares ruta og går fra film til film. Ja, det er ikke galskap. Så mange. Nei, det er sjelden, tror jeg. Jeg ser de slapp 4 episoder av Quantum Break. Martyrik tipper at Terrace House, jeg tipper det er Terrace, du mener. Det er japanske reality-serien. Blir VR. Det er jo genialt. Da er jeg med en gang. Da er jeg Lars Robor. Say no more. Say no more. Mm. Skal vi se, er det noe spådommer i chatten på hva som kommer? Har vi noe spådommer? Skal vi se. Jeg tror folk er litt lei, eller i hvert fall vi har vært veldig aggressive på sosiale medier i hvert fall. Jesus. Ja, vi har sikkert dyttet det litt for langt. Jeg tror vi har oversaturated. Strikken har sprukket. Absolutt. Men nå er vi jo snart ferdige. Ja. Nå er det her, og så er det Nintendo. Nintendo. Yes. Jeg må på et møte i morgen, så jeg kan ikke Nintendo. Nei, jeg er på jobb da. Jumping Flash VR. Jeg håper vi får se Jumping Flash. Jeg driver og tenkte på det i dag. Hva det er for noe? Et tidlig PlayStation 1-spill hvor du var en sånn frosk i en sånn robotverden. Kunne du hoppe sykt høyt, klatre opp på sånne tårn. Åh, vet du hva? Nå når jeg googlet det, og så ser jeg coveret, så
fikk jeg sånn øyeblikkelig et minne hvor jeg har holdt den fysiske plata i handen hos dere, ikke i kjelleren. Altså, jeg vet, jeg sett det coveret der. Ja. In the real. That is true. Artig. Ja. Og så må vi jo få se Final Fantasy 7 ting. Ja, den her 7-remaken. Kom det nå i den her Square Enix i dag, vet du det? Jeg var ikke med på Square Enix. Jeg tror ikke de nevnte. Fullstendig blackouts. Mm. Så kanskje? Kanskje. Jeg har ikke fått med meg en drit der, faktisk. Nei, ikke jeg heller. Hvis noen i chatten vet, kan du gjerne skrive. Ja. Please. Noen som spår Demon's Souls remaster, det hadde vært kult. Ja. De har jo akkurat sluppet Dark Souls remaster, så det spørs vel kanskje litt for tett på. Ja. Han RoxQI3X, come on! sier at det ikke var Final Fantasy 7 i Square Enix. Da må det jo komme i sånne. I believe! Be real, I can fry. Ja. Jeg er klar for noe mer harde spill. Demon's Souls, jeg mener Dark Souls 1 remasteren. Det er så mange spill. Too many games! Skal vi bytte ut denne 10 nytt Remedy-spill? Det går jo ikke an. Det er jo bare tull. Det høres helt galskap ut at det skal dukke opp på Sony. Det går jo ikke an. Ja. Er det noen i chatten som har en bra spådom? Vi kan jo ha Final Fantasy 7 da. Ja, fy faen. Inntil videre. Bytte ut med Final Fantasy 7. Vi gjør det. Vi gjør det. Final Fantasy 7. Så kan du ha prognosen nummer 11 i at han, Sean Layden, kaster opp syre i ansiktet på en gjest. Som en sånn der alien. Så blir han outa. Ok. I like it. The lizard people. Det er faen meg hardcore den her streamtekken vi bedriver. Neste nivå. Showcasen er 90 minutter. Woo! Ok, ja, men det overlever vi. Det skal vi klare. Oh, jeg var litt fucked up i går kveld etter at vi var ferdig. Jeg hadde sånn ondt i magen, for jeg hadde liksom... Uff. Jeg vet ikke, jeg var litt stresset og drukket alt for mye whisky. Sånn tvangsdrikking av whisky. Ja. Det er the worst. Nei, jeg var faktisk ganske fresh når vi var ferdig. Eller ikke fresh, det var kanskje sterk overdrivelse. Men jeg satt meg faktisk ned og spilte litt Path of Exile en time før jeg la meg, liksom. Hardcore. I like it. Jeg kommer til å slite så vilt i morgen. Det vil si onsdag, når jeg skal reise. Det kommer til å bli en tung dag. Lurer på hvorfor PlayStation ikke har sånn pre-show. Det har de brukt å ha, by the way. Ja, for nå hopper de rett på live. Sony holder showet i en kirke. What? Det er nytt. De har hatt den i en sånn idrettsarena siden jeg husker. Hadde de ikke et sånn sykt classy teatergreie et år? Sånn en mega classy scene. Men jeg husker Sony hadde. Ikke på E3, ikke på det siste. Sikkert et par år siden. Bloodborne 2 kommer i hvert fall om man ser rommet. From Software, hvor mange jobber i From Software egentlig? Det bare spruter ut spill og remakes og 20, hvis det stemmer. That is crazy. Når du viser de Death Stranding, klarer snart ikke sitte oppe lenger. Jeg beklager, Bullsock. We don't know. Men nå er det 4 minutter igjen. Det må det jo skje nå. Ja, vi får sikkert se Death Stranding også. Nå skjer det noe. Ah, shit. Nice. Here we go. Startet før tida. Det skulle bare mangle. Det var litt crazy. Begynne med Bloodborne 2. Jeg
tipper det er Dreams, faktisk. Mm. Jeg tror vi har fått Dreams Chaos med en gang. Eller? Showcase will begin shortly. Er jeg litt foran deg, eller? Ja, det står will begin shortly. Du er sikkert litt foran meg. Jeg skal si hvis jeg ser noe spesielt. Ja, noe som skiller seg ut. Ja. Så jeg kan bruke det for timing purposes. For jeg kan ikke stille timing. Du kommer opp en ny music, sånn svart. På, hvis du har den der music-klamme. Jeg fikk en på toppen av den andre. Hmm. Har du en? Jeg skjønner ikke music, hva du snakker om. Ok, tydeligvis jeg ser på noen captions. Ja, ok, det forsvant når jeg skrudde av captions. Jeg har tydeligvis hatt på captions. Så bra. Kim Jong-un sier FPS 2142. Kanskje vi får det? Ja, alt er mulig. God of War DLC Kratos versus Olav den Hellige. Det er jo en million dollar idea. Ja, jeg liker det. Vi har jo fått Narvik allerede, så hvorfor ikke? Ja, la oss gå litt lenger sør i Norge. Til Nidaros. Hellige. Death Stranding først, sier Bullsak. Ja, ja. Kanskje? Maybe? Litt spacea den her introen her, altså. Ja. For dere nye, han Mats og jeg er live. Mats og Lars. Ståle trakk seg den svikeren. Jon Kato ga seg slutten av forrige stream. Og men Donald Trump og Melania og Magnus Tellefsen er med oss. I in onden. Spirit. In spirit. In spiritus. RIP. Never forget. Nå ble det svart. Ok, det er forsvant musikken for meg, og så blir det svart. Der ble det svart, og det kom tekst. Ja, her er det på pause. Sean Layden. Nærmest. Hey guys. Good evening, everyone. Oi, ja, de er i et telt. Ja, ser ut som en kirke. And thank you for making the time tonight to come to church. This fulfills your obligation for the coming Sunday, for those of you who need to know that. But thank you. Thank you for coming out. It's great to see the congregation as large as it is tonight under this single tent. And for those of you who may be a bit apprehensive because you're... Jeg så på feil skjerm, Mats. It doesn't end that way. It doesn't end that way. So, but again, thank you. And as you can see from this evening, here again at PlayStation, we've decided to mix it up a little bit in the way that we're doing our E3 presentation this year. You know, we look at what the stories have we tell to tell and the things that we want to impart to our fans here with us. Morsomt at de kjører litt sånn shitty kvalitet her. And that's our design ideas around what we can do for this show. So tonight we're going to have, rather than a bombardment of new creative, we're going to take all of you on a journey deeper into some of the key titles we've talked about before, but we're going to talk about them in a different way tonight, a deeper way, so you can learn about what's going on with these games. Vision talk show there, tror jeg, kanskje. In the future. Mm-hmm. You know, what we look at here at Worldwide Studios with inside Sony Interactive Entertainment, we really want to take our love for gaming and make it sing very loudly. It's a gaming industry, it's sometimes called, but certainly inside our studios, we see gaming as a vocation. It's a calling. It's what we do, it's what we have to do. Our teams of creatives and studios and designers, they have stories to tell and things they want to show you and places they'd like to take you. That's what we're trying to do here at PlayStation. This coming year is going to be all about Sikkert som en norsk kirke der. That we can deliver to you in a way that's going to blow your minds. And that's one that we're beginning here
Deep South, midlertidig kirke. In Los Angeles, to let you start that journey with us and let us tell you our stories for the next hour or so. So, without further ado, it is my great honor and my unique privilege to invite to the stage and introduce to you Gustavo. Gustavo? Who are you, Gustavo? Who are you? Spiller banjo, tydeligvis. Oi. Lur på om det er han som lagde musikk, eller spilte. Åh, til Last of Us. Ja, det er det, faen meg. Kult. Kjenner jeg navnet. Han er jo dødsflink på det. Tipper det er noe Last of Us, ja. Det er han Obi-Wan. Jeg liker de har sånn live-preg. Alle de andre presskonferansene er superprodusert. Dette er mer sånn lo-fi. Jeg liker det. Dette er breaking new ground. Organisk. Arne start en 2015 med Gears of War, nei, God of War orkester. Men det var jo kult også da. De spilte live masse spillmusikk. Kalt der siden han har hudet igjen på. Jeg vet ikke, de er jo i California. Eller har han tenkt å tagge rett etterpå? Ja. Jeg liker det her. Jeg topper du kommer et sånn her gospelkor også, siden de nå allerede er i kirka. Praise it! Ja, Blues Brothers kommer springende inn. De skal samle inn penger til sånn her barnehjem, eller hva de samler inn til. Skal jeg snurre film? Oh yeah. Ja, det løser for to. Ser du hva det er gjenskapt i kirka? Hun ligner mer på hun som spiller. Gjør du ikke det? Ikke må, Ellie? Ja. Jeg synes hun ligner mer på voice actoren. Ja. Det har sikkert gjort det med vilje. De bruker lyden fra kirka, hører jeg. Ja, det var litt rar lyd. Sikkert for vi skal høre klapping og sånn.
Naughty Dog er ganske flink å lage mennesker nå. Ja. Detroit Become Human er jo ganske bra. Ja, ja, likte du det? Grafikken, ja. Ja, likte du spillet? What took you so long? Oh, I'm here, aren't I? Elin? Jesse. Hey, don't forget we leave at first light, so get some rest. Yes, sir. I'm such a dick. Come on. Why don't you start with me? Okay, I have a very serious question for you. How bad do I smell? Like a hot pile of garbage? Oh. Okay. Oh. How about that? Gross. Driver jo gjør gamere noe å være sint over akkurat nå, er det det? God damn, they ruined this game! Social justice! Whatever! Jeg tror ikke noen som har noe imot dette. Nei, noen har jo det imot det. Maybe they're jealous of you. I'm just a girl. Not a threat. Oh, Ellie. I think they should be terrified. Ayo! Ka-ching! Som vi sier på... Nei, men morsomt. What you doing there? Vi ser den andre siden. Uff da! Jeg gruer meg til å se alle idiotene som er sint i morgen. Seriøst. Å, oh, 60 FPS! Smooth. The Last of Us 2 Swamp Murder. Ser jo unektelig mongo bra ut. Mm. Men det er jo Naughty Dog. Det er det. Så det er vel ingen bombe. Jeg har sånn ambisjon å spille gjennom PlayStation 4-versjonen av Last of Us 1 før dette kommer. Mm. Og så spille gjennom på nytt igjen. Det tar jo ikke så lang tid. Mm. Folk er så slem, oi. Ja, det er noe som har skjedd etter ting raser sammen. Oi, hva da? Dette er sånn The Road-apokalypsen. Ja. Dette er sånn Cormac McCarthy ser for seg, tror jeg. Har du sett filmen, eller lest boka? Jeg har bare sett deler av filmen. Åja. Ah, det er ganske bleak. Mm. Men jeg likte den veldig godt. Nei, jeg skal passe på hva du anbefaler boka eller filmen. Filmen er jo med, litt kjappere, på en måte. Kjappere levert. Men boka er bra. Jeg har lest en Cormac McCarthy-bok. Et eller annet Blood ja. Meridian eller noe sånt. Ja, jeg tror han skrev den før The Road. Eller etter. Enten før eller etter. En av de to. The level of precision.
Ja, jeg har hørt om den, men jeg har ikke lest den. Det er litt sånn skuffende når det er så jævlig bra intro med så bra historie, så går du bare rett over og gjør de vanlige tingene for å snike og drepe folk til, liksom. Ja, ja. No. Men altså, det som gjorde The Last of Us 1 bra for meg var ikke de her snike- eller drepe-sekvensene, det var det som skjedde mellom hvor du bygger karakterer. For det er så sinnssykt bra. De her 5 minutter her og der, liksom. Det er det som gjør det, gjør at du relaterer til karakterene. Jeg tror aldri jeg har brydd meg så mye om et par karakterer i et dataspill. Mm. I hvert fall lenge siden. Nei. Hun er kjapp. Mm. Agility. Quick on her feet. Sett serien The Rain. Folk blir slemme etter en apokalypse. Ja, det er en dansk serie, er det ikke det? Mm. Stemmer det. Jeg så første episode. Den må kanskje fortsette litt. Wolf. She came through here. Double back. Go. Ops. Peekaboo. Quick time. Åh, quick time. Kjenner jeg bli provosert. Det er greit med et par quick time, men... Ja, bare ikke ha så mange, så går det greit. Så skal jeg... Jeg ser at... lite mengde ammo er tilbake. Det var faktisk jævlig kult. Må spare ammo i det spillet, tenker jeg. Det tvinger deg liksom å bruke alt mulig i forskjellige våpen. Mm. Det er vel en av de få spillene som faktisk bruker pumphagen, fordi det er den eneste du plutselig har ammunisjon til. De er veldig lite redde for å døde her i denne apokalypsen, virker det sånn. Ja, men jeg tenker at du gir litt faen når du ikke har internett og varm mat og sånne ting, liksom. Det er sånn, ja, hvis jeg dør, så dør jeg, liksom. Livskvaliteten er så lav. Jeg liker at internett er liksom nummer én. Når det forsvinner, så er det bare å dø. Jo, men liksom, internett er jo en stor del av å ha bra livskvalitet i 2018, liksom. Uten det hadde det jo vært nitrist, for min del i hvert fall. Mm. Altså, når jeg sier ingen internett, da mener jeg, da kan du ikke streame tv-serier, filmer, se på porno, sånne ting, liksom. Det forsvinner. Det har du rett til. Jeg tror det blir noe machete-kill. Ja, var det en voksen kniv? Ja. Så nesten ut som en... Jeg tror det er en machete. Det er litt sånn artig blad. Sånn kukri-aktig blad. Ja, så har du ikke sikkert fortelt oss. Hva det var? Oi! Hvorfor gjør du det her? Det er først. Slossingen i God of War var ganske next generation, altså. Ja. Shit, må jeg få prøvd det. Ja. Jesus lord. Ufta! Gnarly! Jesus! Han forandret seg litt, veldig.
Oh yes, jeg er klar for den også. Det blir konge. Ja, oh, nice. Det er bra. Men dette er litt digg, for nå er det enda en større grunn til å bare kjøpe en PS4 Pro. Ja. Jeg trenger ikke tenke på det. Det er bare å gjøre det. Ja, det er så veldig ut som de er gjenskapt. Det er kult. Folk bare ser seg rundt, bare, fuck! Ja, bare, oh shit, we're here! Kult. Allerede bedre enn Electronic Arts. Ja da. Det skulle være en fyr på banjo til og et spill. Ja. That was a new look at The Last of Us Part 2. We're here live in Los Angeles at the PlayStation E3 Showcase. We're taking a quick intermission while folks move along to the next part of the experience. We'll have a little bit more to share on that later. And I am joined by my good friend, Ryan Clements. Hello, Mr. Schumann. How are you? I'm good. It's such a pleasure to be here at the PlayStation Showcase. And it's going to be a huge night for Worldwide Studios a little later when the showcase resumes. And what better guest to have for joining us about Worldwide Studios than the chairman of Worldwide Studios, Mr. Sean Layden. Hello, sir. Yeah, good to be here. I thought you were just on stage. How did you get up here so fast? We created this pneumatic tube that I was dropped into and shot right across to the studio here. Right over here. Well, it's good to have you here. Well, it's great to be here. And I think that was a very powerful start for our E3 program for this year. That's right, and there's much more to come, but I do want to zero in on The Last of Us Part 2 here just for a moment. You know, as chairman of Worldwide Studios, you work very closely with Naughty Dog. These guys need no introduction. Indeed. And I'm curious, from your perspective, where is their head at? Party, liksom, et team som lager Uncharted, et som lager The Last of Us. Inni, Naughty Dog. Jeg vil tro det. Tror du ikke det? Of content was so impactful. I mean, the whole relationship between Ellie and Dina going into the combat sequence really shows that they're pulling out all the stops over at Naughty Dog, and they're going to have a very broad and ranging game that's not going to make you only work at it as a player, but you're going to have to just think as a person what you're coming up against. I can't wait to see more of that, and that was first gameplay we saw there. Jeg skal være helt fan av det her. Vi går ut i frisk luft, i trasig omgivelse, og ikke sier noe som helst. Jeg likte meg bedre inni kjøkka. Ja, det var jo awesome der. Room of Death. What are you doing over there at Worldwide Studios? What's going on there? Men jeg likte den logoen de hadde på panelet sitt, med de fire knappene in space. Hvis de zoomer ut igjen. Provide backup, provide scope, provide generalized advice about where we can take this as an industry and as a gaming culture. But honestly, we've got 13 studios worldwide. We try to give them as much creative control as possible and just help support them through to their vision. That's kind of what we've been trying to do here for the last dozen years or so. I'm misfired. I think right now, certainly in the PS4 era, you're seeing a lot of that I am not happy. Coming into play right now. That's great to hear that. Except the knob on that. Speaking about making fans happy, there's a question that I've been getting a whole lot, and it has to do with God of War. This is a celebrated game. It's sold extremely well. It has a huge legion of fans. And one of the things I wanted to mention was, I get a lot of people folk till en annan venue. Skrytestatsspørsmålstegn. Is this something that you and Santa Monica Studio are evaluating for God of War? It's crazy. Ja, kanskje de driver å forandre på rommet eller noe annet, vet ikke. Fans in the community, and we listen to that, and God knows my Twitter feed is filled up with a lot of stuff that we could talk about here or not talk about at all, but it's all important, we take it all seriously, and New Game Plus is something that came through really strong and really hard through that kind of feedback loop, and I'm happy to say today that the teams are working on it. Hva New Game Plus, bortsett fra, jeg vet jo hva det vanligvis spill, men det noe de har laget det. As someone who miraculously finished God of War with a 2-year-old at home, eller mener du, vi snakker om God of War da. War New Game Plus. Okay, good. He wasn't watching. Okay, thank God. I want to confirm that. Kids, don't try this at home. Asleep. But thank you so much, Sean. And it's great to hear that you and the amazing team at Santa Monica Studio are making that happen. For nu er det ikke New Game Plus. Nei, kun ulike vanskelighetsgrader. Excellent. Fantastic. So New Game Plus, that is confirmed. That is coming to God of War. We'll have full details on PlayStation blog shortly.
We have a lot more to talk about, too. Yeah, and actually, Sean, I wanted to ask you about that. About a month ago, you did something a little bit out of the ordinary for our team, and you kind of came out and talked about the four main games that we would be highlighting tonight's PlayStation Showcase. I was wondering what the thought process was there. Every year, we try to let the stories we have to tell design the experience we're going to create. And this year we felt that kan du si martyrisk at de skulle konse på fire store spill? Hvis de prater like mye piss mellom hvert spill, så det litt kjedelig, men It's a really wide range of titles there, anything from Last Joined it is a hot for on Sean Fierna and Spider-Man and Ghost. Jeg har dårlig samvittighet. Don't come here expecting to have some big flashy new idea come out or some big surprise come out. Come on, here Sean. And sit with us and walk with us as we get through to see the background stories and deep inside of the games we're working on. Wonderful. And we do have a lot more coming from those Worldwide Studios games in the showcase later tonight. Do you have any personal games that you're most excited about? Well, they're all fabulous, and I think the teams are really crushing it right across the board. Fair enough. But one thing I would say is there's one of the games that we're having out today that will be playable in 3 months. Hey? And available in stores. Oh, yeah, September. That's our favorite web slinger, of course. Spider-Man. Of so we're going to see a lot of that tonight, and I think the folks at home should be happy with what they're going to get. Awesome. Thank you, Sean. Sean, thank you so much for dropping by. Always a pleasure to trade notes with the chairman of Worldwide Studios. It's great to see you guys. I'll head back to the pneumatic tube station, though. All yes, right, please do. Right. And wear the helmet. We do have a lot more in store coming up in just a few minutes as the E3 showcase continues. But in the meantime, we also have some other updates for you while we wait during this short intermission. So I say we kick it off with a look at the latest from the world of Call of Duty. There's no Black Ops på gång här. Han är nog att hålla och sova nu, ja. Vi så lurer på hur han är. Han ska på jobb. Han har Ståle borta. Ja. Kan jag det kärn I Harstad sitt igen. Hva det vi ser på? Jeg kaller det ut det. Det kula som jeg reiser gjennom med masse levels. Jeg tror det noen maps som gjør comeback. Slums jo et gammelt maps. Map. På firing range, så et gammelt map. Jeg liker at du har full oversikt her. Ja. Ja, du får noen bonuskart I Black Ops 3 når du får den spesielt. Welcome back. We are having the PlayStation E3 showcase kicking off in just a few minutes. That's on double win for them. For them, they for the folk to play Black Ops 4, and also for the retained players in Black Ops 3. Good to have you guys back. That is on win-win. Friendly faces right before the showcase. Absolutely. Yeah, excellent. So I say we keep this moving here, and when it comes to Call of Duty, we know that a bunch of remastered maps from Black Ops 1 and Black Ops 2 are making their way to Call of Duty Black Ops 4 this October on launch day. But what we just want to do is those whiskey. Maps, those classic maps are coming to Black Ops 3 as well, for those who play Black Ops 4. Hardcore. Oh, that's pretty awesome. Represent. In full swing. Call of Duty Black Ops 3. Well, that's where it gets a little more interesting, my friend. Oh. So tonight, we are actually doing a surprise PlayStation Plus game drop, and that is going to be Black Ops 3. Black Ops 3 is coming to PlayStation Plus later tonight. Yes. Oh, that's awesome. Yes, very nice. This is why I love E3, because not only do we get to share awesome news with our audience, but PlayStation Plus subscribers get a little treat. Get a little, extra little tasty treat. Right. Little mid E3 supply drop for you there. Yeah, there you go. That was perfect. You know, we've been sharing a lot of good news. We got to share 5 really cool announcements last week when we did our countdown, kind of ramping up for tonight's big showcase. Mm-hmm. That's right. We had the countdown to E3, and that was 5 game reveals and updates over a span of 5 days. A lot of great stuff announced. Let's take a quick look back at the highlights. Ooh. Det der nye Tetris-spillet, ja. Mm. Fra den der Res-fyren. Stemmer. Days Gone. Ja.
Det var sånn countdown highlight i visen nu, Lars. Fra før, jeg tror. What is this? I have to figure out what happened. Okay, wake up. Twin Mirror. Remember. Twin Mirror, eller vet ikke om jeg har hørt om. Jeg har lyst til å si at de visste det fram på Microsoft, eller EA. Okay. Men jeg husker ikke hvordan av dem. Men det var veldig kort, det var bare litt... ja, så vidt. Så Sony skal sikkert vise mer. Men ja, det var liksom weak sauce der. Sitte og snakke et sykt lenge greia deres. Men ikke bare... Countdown? What? We're just a few minutes away from what? The E3 PlayStation. So we are English start. When I say a few minutes, I mean we're really. So let's keep moving. Yeah. There's a lot of great stuff here. Hopefully we could see the crowd. På alle oversiktene så var det jo at det skulle begynne tre. People are about ready to go. This show's about to continue. About to move into the big event. Yeah, it was great to see the countdown stuff, but I do think that there's like maybe one more thing we can sneak in there before we get away to the showcase. Yeah. Yeah, let's squeeze it in. Let's squeeze it in. Okay, so this next franchise boasts God. A huge God loyal community of nearly 6 billion hours. Vi hadde jo bare stått og kjedet oss, uansett. Det er veldig godt poeng. Du hadde stått og trykket litt. Stoppet streamen min. Ja, samme her. Jeg tipper stoppet for alle i verden. Ja. Twitch, noen har tatt fyr på Twitch. I helvete. Jeg lurer på hvor mange som ser Twitch-streamen. Det var 190 000 i stedet, var det ikke det? Ja, nå tog ikke bare refresh, så funket den. Refresh. Well, shit. Ok, den stoppet opp nesten øyeblikkelig. Det er... Nå står det sånn offline. Hvis jeg refresher. God damn it. YouTube sin virker. Ok. La oss bytte. Let us change. Ja, den på hovedsiden på YouTube. Okay. Destiny 2. Jeg driver og... Skal vi se... Vi prøver det. Why can't I leave well enough for alone and go to the light? Yeah, that was a powerful new look at Destiny 2. Oof. Forsaken is coming out September 4th on PS4. A lot of great enhancements and content for that one. And yeah, it looks really good. There's a lot of buzz about that Gambit mode coming up. And guess what? If you're at E3, you can play it at our booth. Not too bad. But Not too bad. There's barely any time because we're about to get to the showcase. That's right. We are really seconds away when it comes down to it from the rest of PlayStation's E3 showcase. Thank you so much for watching. We've got a lot more in store tonight. But for now, I think it's almost time. Should we get to it? I think, why keep people waiting? Let's get to it. We have so much more to cover. Okay. Got a lot more in store. So let's check it out live right now. Boom. Boom. Here we go. Mer musik. Nå er de en helt annen plass, ja. Er det Sekiro? Det der From Software-spillet? Tja. Men de har jo vist et annet. Ja, de har jo vist fram. Allerede, så jeg vet ikke. Nei, men de har jo et annet samurai-spill også, Sony. Ja, det er Ghost of Tsushima.
tror heller det er det. Ja, sikkert. Tror du han finner jeg kan spille det instrumentet, eller tror du må jeg winge det? Ghost of Sushi. Hvor vanskelig kan det være? Microsoft banker Sony på tempo, The Flower King. Ja, Jesus Lord. Men det er jo vel nå. Nå har de startet i det minste. Ja. Jeg tror ikke en halvtime vi så var start, eller var main show. Han heter sikkert George Bush, han der fyren der. Jeg tror han heter George Mike. Okay. Good job, Mr. John Drake. Bløst i bambustrøren her. Mm. Spørsmålet er jo, hvem er han der Tsushima i, og hvem er han? Hvorfor er han et ghost? Ja. Jeg vil tro at noen i en landsby så blir utslettet ganske hardt. Gameplay. All right. Nu vet jag om att spelet handlar om att mongolerna invaderar, då vet jag ju mycket mer än det jag visste från förr. Det är väl kul då. Genghis and the boys. Mm. Ingen interface eller? Ja, ingen UI. Ja. Det är säkert när du driver och går runt så är det kanske inte någon UI. Men en combat vill jag tro att det var nu i. Ja. Hvordan period er det her, Lars? Du som er vår japanekspert. Jeg tror det her er Godzilla-perioden. Den første Godzilla-perioden. Nobu, kom! Det er sånn The Witcher i Japan. Mellom 1274 og 1281. Det var det jeg sa. Kind of. Den her blomsterenge-tekken er on top. On fire. Det här är ju Witcher. Ja. Faktiskt. Eventuellt Flower 2. Next samurai. Är mongoler då? Mm. Det er sånn stå- og pose-spill der. Jeg liker det. Ja, for du så han trakk ikke sverdet, han ventet. Han skulle ha et kill på når han trakk sverdet. Ja. Nice.
Åh, oh, nå får han hjørme på boksa si. Oh no. Hjørmetek. Oi. Vi har dismemberment confirmed. Kappa nice. Av han han da. I like it. Jin. You're late. You're impatient. Where's the monk? The bastards beat me to him. Now they're torturing him at the temple. Come on. Jeg har oppkalt han etter favorittdrinken hans. The monk's a hero. We need him, Masako. Ja. Down. We can take them. No. Remember Sago Bridge. We strike quietly. And they kill the monk. Okay. I'll guard the exits. Just get that monk. In Amaran Lahus's magic, we will be lost. Jeg tipper det at det her taket ser jo sykt glatt ut. Please, I do not understand. Urdat we chamarot unami. Urs mi che javen sagt, ti obelatno. Ti mi varia. På sånn her entry mode, på en måte. Bullet time, entry mode. Breach. Breach mode. Breach mode. Oi, han rakk å blåse litt i hornet. Oi. He called reinforcements. We have to move. Stand aside, Jin. You betrayed my family. Run! If we fight, Mongols win. They already won. Mer posing. I like it. Litt sånn Street Fighter-vinkel nå. Ja, faktisk. Begynte å brenne også av uviss grunn. Ja. Åja, oh, de sender pile. But why? Cool.
Okay. Ja, jo da. Hva var det forrige spillet til Sucker Punch? Det var det der Infamous. Nei, ja. Var det ikke det det? Infamous Second Son og sånn der. Ja, stemmer det. Infamous og Infamous Second Son. Jeg lurer på om vi har Dreams Chaos allerede, egentlig. Mm. Ja, ja, Made in Dreams. Jeg caller det. vi må ha en bedre farge. The oldest house. Is a shifting place. Da det en liten skål for det. There are rules. Skål! Skål! Skål in the night. And rituals. You can keep traveling deeper. Inception. Neck 3. Ser litt ut som det her Quantum, hva er det for noe? Quantum Break. Quantum Break, ja. Bare litt mer crazy. Ja, er det Remedy? Det ser veldig Remedy ut. Kanskje det blir et nytt Remedy-spill. Galskap! Vi bytta jo bort fra Remedy Prediction her. Ja. Da må vi bytte tilbake. Krype til korset. Control. Control. Hmm. Remedy. Det Remedy! Fuck! Ok da, det blir det. Ok, let's... Control. Vi trodde ikke på Jon Kato, så vi fjernet den. Ja vel, ølskål denne gangen. Så litt inside ut faktisk også, ja. Ja, men du tror du spiller et kjempelite... Kjempelite ting. Det er jo krampe. What is going on? I'm putting you under arrest. Stay back, sir. I've got this. Officer, you need help? What are you doing? Get off. No. Get off of me. Resident Evil? Resident Evil, ja. Sikkert. Oh, yes. Oh, Resident Evil! Nice. Wow. Jeg kunne sett det. Jesus Christ. Jesus Christ! Nice. Damn right. Ayara. Always a pleasure. Uansett hva det er, så farger jeg rødt. And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. Whatever it takes to save this city. Surprised you made it this far. Need info on my extraction. Survival's your responsibility. God damn it.
Will you help me? Of course. It's an impressive display of strength. But we never meant for this to happen. It's coming. It's coming back. Resident Evil 2. Det er jo, jeg er imponert over Jon Kato sine predictions her. Bare røyse på det. Det er morsomt. 25 januar. 25 januar, morsomt. Martyrik sier Sony vinner E3. Tror jeg Martyrik klar for Resident Evil. Ja, bra i games her, men selve showet liksom ikke så bra sydd sammen. Hittil, kanskje, kanskje ombestemmer. Mer dreams. From Squanch Games and the co-creator of Rick and Morty. Hey, what's up, everybody? I'm Bathtub Guy, and we're here at E3 to take some looks at this new game I'm going to show you right now. Trover Saves the Universe. Let's give it a look. Oh, whoa, there's some action platforming stuff in this little piece of shit. I'm the bathtub guy, I'm always in my bathtub, but, you know, that's not about me right now, it's about this game. Whoa, look at that, that's exciting footage I just saw. Oh, I'm playing it right now, look at me, I'm a cool cucumber over here, playing this cool game. Rick and Morty-aktig. Ja. Det er jo Squanch Games. Jesus Christ! Oh my god, somebody call 711, because that's the emergency dial number for this, in this weird part of the galaxy, because this is a sci-fi based thing. Help! He's got electrocuted! Justin Roiland, cool. Hva du sier, man? Skal vi hake av Destiny 2 gameplay? Ja, de visste jo Destiny 2 Forsaken når det var krøll, når vi måtte bytte over til YouTube. Strengt tatt. Nei, jeg vet ikke om de visste gameplay. Yo-ho, yo-ho, a pirate's life for me. Strengt tatt, ikke gameplay. Vi venter. Kingdom Hearts. Because we get to be pirates again. Yep, you always did like this world. Still, it's a real shame we don't have a bigger ship. Jack Sparrow. Med crew. Det er bare gått bananas med Disney properties. Utfordrer til Skull and Bones. Jeg bør jo prøve et eller annet Kingdom Hearts-spill, så det blir sikkert det her, da. Ja. Jeg synes de har fått ganske åpen pose til Disney-eiendommene. For de hadde Pirates of the Caribbean-modeller. Jack Sparrow står der. Han så veldig Jack Sparrow-aktig. Jo, det Jack Sparrow. Det jo Disney. Disney eier jo Pirates. When said pirate offers to confabulate. I am looking for a box. Goddamn! Sora! Oh, Hikaru, ut av det. Ah, she's back. Oh, no. Stop! Farewell. Arendelle is safer with us. Skal vi se, det mye å skåle for her, så kjører bare på. Mos på, Lars. Collected enough screams and sadness from those children. Darth Vader, what? Ah, they are. Maybe she's one of the seven pure lights we need. The new seven hearts. Now, set your heart free.
And at the end, you'll finally realize what destiny has in store for you. In fact, your reward might be right around the corner. Hey, Axel. RoxQ3X, okay. Du er ikke helt fornøyd der, er du det? Call 711 to save this presentation. Squeaks. Ja, ja. Det har vært overraskende lite Battle Royale. Kommer det samme dag som Resident Evil 2? What? 29. januar. Ah, come on. De var ikke helt ferdig. Nei. Ah, HD Remix. Det här är Dreams-kaoset, det är bara fortsätta, det är... Jesus lord! Och, vet du vad det är dags för nu? Death Stranding! Ändelig! Let's do this! Fuck med videostreamen! Ja. Ska vi byta tillbaka till Twitch? Nej då. Ska vi inte göra den här flimringen? Tror du ikke det med vilje, eller? Jo, kanskje. Eventuelt er det med videoen deres, type. Jeg har den extension-faktoren, men jeg tror du har meg beat. Du kan se dem, right? Nei, men jeg kan sense dem. Vil du komme og jobbe for meg? Det må være tøft ut her på din egen. Jeg kan ikke med det. Nei, de sliter med streamen. Jeg tipper det er likt på Twitch, altså. Nei, dette er GameSpot sin. Den vi ser på nå. Så jeg tror det er nok på GameSpot sin. Jeg var inne om Twitch i sted. Det virket som en veldig høyere kvalitet der også. Jeg har sammenlignet litt, litt ved siden. Ok. Skal vi se... Nei, kanskje ikke. Her ser du nesten ut som gameplay, Lars. Ja. Noe av det vi så i hvert fall. Nå er det minnet om gameplay. Her. Memories of gameplay. Det var litt av en backpack. Gino hadde jo tweetet et bilde av en stein, eller noe sånt der. Det var sikkert fra in-game grafikk. Ja, han hadde mye bagasje. Han drev å tenke rundt. Jesus lord. Som en person. Kojima of the Wild. Ja. Ja. Spring rundt på Island, var det det vi fant ut? Ja. Er det sånn en spiller? Ser ut som du er litt alene. Historiebasert. Ja. Oi, han får bare enda mer bagasje. En metafor. Ja, jeg er helt enig, Martyrik. Klart å bli mindfucket av Kojima. Ja. Jeg liker at du fortsatt ikke aner hva som egentlig foregår til spillet. Hva er det de jo bærer med seg? Jeg vet ikke. Noe viktig, da. Au! Jeg liker at du måtte snu deg bort. Dere skulle se det, kjære streamvenner. Den driver å bryte sammen, den der streamen. Jeg lurer på om det kanskje var helt. Kanskje lyd litt bra. Internett går ned etter apokalypsen. Det er ditt mareritt, Mats. Du må bære internettet med deg på ryggen. Ja.
Det här har vi sett för. Det här är ju härligt crazy. Du har ju sett bra det här. Nej, nej, men de där fotspåren. Vad? Kan vi det? Vad ser du kan det? Jag ser det, men kan man ju. Vad heter någon sån här? Vad heter Lea? Ett eller annat. Lea Sudoku. Lea Sudoku. Vad heter det? Vem? Lea Sudoku. Sudoku. Det är något sånt. Jag är inte säker på stavmaten. Sudoku. Hur är det en y där av plats? Jag känner igen. Kult. Och Inglourious Basterds. Mm. Och Mission Impossible. Och den. Kult då. Då har vi utvidat. Vi spelar stabel. That's fun. Mm. Kojima bara kör på alltså. Kul paraply. Åh, oh, nice. Väldigt lite funktionabel paraply, men... Det kan säkert förändra sig. The time flow fast forwards whatever it touches. But it can't wash everything away. The past just won't let go. I'll see you around. Sam Porter Bridges. Sam, what's your status? Carillium density is still increasing. My status is fucked. There's tons of them. Can you sit out the rain? No. They're closing in on my position. I have to move before they realize I'm in here. Sam, if one of those things eats you, it'll trigger a void out. You'll come back, sure. But the surrounding area will still be a crater. Something thing. I got an idea. That'll not. Okej. Okay. Bra, det här är dagen är onsdag. Ja. Oh. Jag kommer till att få mareritt av det här uppe. Ja, nej, det är inte bra det här. Det här är något creepy shit. Game over, man. Game over. Jag misstänker han om Kojima blev hållt lite bak på Marvel när han hade get solid. Oh yeah. Keeps the time fall away. Time fall. Oh shit. Ser lite freaky ut det där, damma. Ja, och jag har liksom en elfin. Too late. Elfin är track. You still don't know who I am, do you? Who are... Lindsay Wagner, kan man det? Det var säkert hon. Ja, jag vill men, prova jag, det. Hva som skjer med den her videoen deres? Det var litt provoserende. Tror det er GameSpot for slitt, altså. Tror du? Hvis det er sånn etter det her, så bytter vi til...
Er det mer Neo? Var det de som hadde det? Team Ninja? Nei, hva var det som lagde Neo da? Team Ninja har laget de her Ninja Gaiden og de her. I was right. Det var Neo, ja. Dead or Alive var det de lagde. Ja. Ah, du har ikke spilt det. Nei. Veldig bra musikk. Blir jeg mint på nå. Ja, kult. Jeg må check it out. Det finnes jo på Steam også, faktisk. Så det er jo ikke noe unnskyldning. Jeg ser først nå at bildet av han Magnus Tellefsen og han Trump, de har samme smile. Nice, jeg ser det. Spider-Man. Yuri, I thought you said it was secure. It was. Let's go. Maybe it's not as bad as it looks. Love the optimism. Do listen. But in my experience, clicking for bad, a lid. It's usually worse. Look out! Yeah, I can it's just for nah, I think it. Heart of the man on the rest still. Yeah. Ja, det här är väl det här Infamous Karan sitt nya spel. Got it. I'll go join the party. Everyone just quietly go back into your cells and lock the door behind you. Okay? Please. Det är väl sån Batman spelen va, vad heter det? Mm. Vilket sån har lite mer reach han med Spider-Man. Ja. Han kan liksom connecte på ganske lang avstand. Men det er jo Spidey. Ja. Hvordan vet han hvordan han skal fly et helikopter, Lars? Jeg fløy han et helikopter. Er ikke det, de krasjer et helikopter? Ja, jeg tror ikke han var så flink. Han kunne ikke det. Oh shit. Oh, det er Rhino. What is he talking about? Hey, what's your status? Me? Just trapped in a prison with every criminal I've put away in the last 8 years. No biggie. Electro must be working for someone. This is too good to be true. Scorpion, can you hold on a minute? I was in the middle of a phone call and it was business. Er det han Spider-Man fra filmen som var skjermen? Ja, og spørsmål. Jeg er faktisk ikke sikker. Det er de her som har laget Ratchet & Clank, Sunset Overdrive. Fuck! Jeg driver og tar feil i oss. Ja, for vi hadde jo det i Infamous-spillet i sted. Ja, jo da. It's late. Ja, det er det. Som røyspill er Infamous Second Son, Karan. Ja, nei, men da var det jo rett første gangen. Hvem er den der lynskurken? Electro. Ok, ok. Han er en gammel, han var vel spillen. Alle de tre han traff på der var jo klassikere. Ja. Rhino, Electro. Husker ikke Electro, altså. Hmm? Jeg husker ikke han her elektrokaren, altså. Han så ikke sånn ut i tegneserien, for å si det sånn. Ja, okay. Han hadde sånn skikkelig cheesy... Han hadde to sånn lyn på hjelmen, han så mega cheesy. Jeg kan finne ut det. Gotcha.
sånn best of skurka I Spider-Man der. Mhm. Det ser jo veldig bra ut da. Men jeg har ikke særlig lyst til å spille det her, det må jeg innrømme. Jeg chatten gira på Spider-Man. Det jo veldig kult å flygge rundt I byen og skyte web. Flygge rundt og herje. Bare spring opp veggen. Det ser ganske vilt ut, sånn visuelt da. Ser... ok, du sendte meg bilder av en elektriker. Morsomt. Alright. Come on, Spidey! Get up! I don't feel too good, Mr. Stark. Det jo feige lag, da, det her. Ja. Kanskje få hjelp fra uventet hold. Introducing... Han, Leo Kenner, sier at... Det här blir Arkham med en helt han egentligen inte lik. Det är ett poäng. Hörde du kanske? Alltså Rosebud sa. Chatten, vad var det han sa på slutet när han spelade med Spidey? Sa han, is it you? Who could it be? Det var någon som kom för att hjälpa honom, Spider-Man. Ja. Och lagde lys. Hmm. I think they should be. Okay, vi på best of reelen allerede. Ja. Ja, makes sense hvis det Iron Man er. Jo da. Litt rart det showet her, det må jeg si. Space. The final frontier. Jeg måtte bare vise litt sånn her oppsummering, tilfelle folk har glemt det av. Eller var det faktisk ferdig der? That was the PlayStation E3 showcase. A lot to take in. There was Studios titles. We actually got a little more to share here. Coming right up, we're gonna have first live gameplay of Marvel Spider-Man right here. Just a couple of minutes. We have a new game to announce. We have some other stuff to talk about too. What a show! Oh my gosh. Top highlights. Go. There's no time. Oh my goodness. Ghost of Tsushima. I was just kidding. Slow. Microsoft. Oh, oh, run. Yeah. Did you grow up with Slow? Ikke Ubisoft heller, synes jeg. Ja. Men det var litt så rar formel. Altså, ja. De hadde liksom det pre-greia med Last of Us 2, og så satt de panelguttene der før de gikk inn I storsalen. Nei, det var mystisk. De hadde jo alle tingene som skulle til for å lage et bra show, men de har bare sagt fuck it.
Jeg prøvde på noe alternativt, tydeligvis. Ja, men de siste årene så har de showene blitt mer og mer rar, synes jeg. Ja. Den var... Eksentrisk. Ja, jeg liker at de prøvde noe nytt å ta det inn i den der kirkeaktige tingen sin, men de skulle bare blitt der og kjørt den der lo-fi-greia, for det funket, ja. Liksom. Så, ja, ja. De skal annonsere et nytt spill da, og så skal vi få se gameplay fra Spider-Man, men Spider-Man ikke så interessert i det. Vi får se hvordan nytt spill de skal introa. Ja. Skal jeg på toalettet kjapt? Yes. Really stylish trailer. Go, go. Javel. What do you think, chat people? Har dere noe den siste oppsummering? Dette det siste vi får før Nintendo i morgen kveld. Hvor Red Dead Redemption 2? Ja, det et godt spørsmål. Plutselig så savner vi noe. Sony's E3 2018 press conference. There was a lot of gameplay in there and a lot to break down, so we're going to get right to it. I'm Callie. I'm joined by Michael Hyam. Hello. Jake Decker. Hello. It's more Hussein. Oh, yeah. What up? La oss bytte stream her. Skal vi se. Let me change the streams. Okay. Sure. Damn. I'm still like, I'm still recovering a little bit from everything. I didn't even like, we obviously didn't play, but I was still feeling tense. Like my heart was pounding as Ellie was sneaking through those environments. And I think one thing that really stood out to me was how, Ja, nei, men jeg tror Take Two, eller hva det heter, Rockstar, de trenger ikke vise Red Dead hvis de ikke har lyst. De blir jo selge uansett. De er jo, de har så mye penger og makt, og uansett hva de gjør, så blir det lagt merke til uansett, liksom. Ingen Splitskjell, ingen Final Fantasy 7. Ja, Final Fantasy 7 er kanskje det største overraskelsen her, at det ikke dukker opp. Veldig få folk som fikk komme inn på scenen. Det var nesten ingen som fikk komme inn på scenen og gjøre noe som helst, egentlig, i forhold til de andre. Det er jo en fin måte å gi spillskaperne litt plass på, og det utnytter de ikke. Og de små, sånne her, små selskapene og små spillutviklere som trenger litt plass også, de får heller ikke noe særlig hjelp fra Sony. Yuryu. I return. Jeg driver og blir mer og mer negativ jo mer jeg tenker over ting. Ikke at det noen krise. Last of Us og Tsushima og alt det der. Det jo mye bra, ja. Men de ga ikke mye plass til spillutviklere egentlig, for eksempel. Nei. Og det jo, de fleste jo litt lei. De jo ofte kjeitet, og det mye bullshit, men... Ja. Desakin? Hva er det det heter? Hva for noe? Nei, vi fikk se litt av noe greier. Desakin? Desa-something? Blæri blæ, skal vi se. Vi fikk ikke Sony Dude i spillskjorte. Det har han lært av. Kojima, vi fikk ikke se noen spillutviklere nesten. Ingen. Nei, det var jo snurrfilm-presentasjon. Ja. Det var jo ikke noe folk på scenen. Etter han der Sean Layden kom inn, så har de her showen blitt dårlig. Jeg sier det så klart. Ja, det, jo, men... Han er skyld. Fuck that guy. Fuck that guy in particular. Og ikke Final Fantasy 7, det synes jeg er litt sjokkerende. Ja. Vi fikk ikke se noe Battle Royale fra Call of Duty. Ingen Battle Royale. Ingen nevnte Battle Royale. Nei. Sony er ikke pro-Battle Royale. Kan vi trygt si. Spider-Man gameplay, var det ikke det vi fikk akkurat se i traileren? Jo, det var jo det. Jo. Veldig heavily scripta selvfølgelig, og veldig kjedelig, men ok. Kind of boring. Zababababau. Hva de prater om, skal vi...
Yeah. Well, Spider-Man. Spidey. How beautiful this game is. Oh, thank you. Oh, yeah, Brian, tell me a little bit about what you guys want to show us this evening. So okay. Men akkurat så lyden min er decent. Spider-Man fantasy is to swing around New York City. Jeg hopper tilbake til Twitch. Okay. Fordi den der andre streamen, de begynte med en art. We want to, you know, give people who attend E3 an opportunity to experience that. Twitch so, is life. Twitch is love. Så den uppercutten där. Han slog han upp I luften med en uppercut och så mens han var I luften slog han han sån 3-4 gånger till. Så fyllde kroppen upp med. He's one of our combat pro players. Jeg tror det kan være litt kult, altså. He's a combat designer and ja, mye sånn her combo. Det jo rive av bildøra med webs og... Det spørsmål vanskelig det å gjøre alt det. Etter God of War så ser det ganske kjedelig ut, synes jeg. Ok. Veldig tradisjonelt. Ja. Er det så mange? Ja. Traditional. Men han liksom, han rev bildøra av bilen og brukte det som et våpen midt I fighten. Det jo litt... ikke det litt nytt, eller? Jo, kanskje, vet ikke. Og så synes jeg Batman-spillene ser mye kulere ut. Ja, men det från Batman är ju kulare än Spider-Man. Oh shit, open world thing. Ja, från Batman kan hoppa ner, fly ner fra hustakene, och så kan han bara landa ner I bilen sin. Dark Knight vs. en tenåringsgutt. Det ganska ganska rått parti. Ser väldigt open world ut, det gör det. Det akkurat det ser litt kult ut. Det å flyge rundt og skytte webs og svinge av hus. Oi, han bare moste ned I bakken. Trenger kanskje et skikkelig... I don't know. I remember when the Sunset Overdrive reviews came out, one person actually wrote, I don't know. Ja, ja, men PlayStation driver jo å vinne konsolkrigen hvis man ser bort fra Nintendo selvfølgelig, men de lever I sitt eget univers. Så de har råd til å koste på seg litt. Ja, men de trenger seriøs hjelp, men det virker ikke som om de skjønner det selv, liksom. På showfronten, på spillfronten, så klarer de seg fint. New jo, men ser, det jo sånn her, hvis du har en sånn her eksentrisk kommitté som skal lage show, så blir jo ikke de å ta til seg kritikk. De bare kommer ut bare til å klappe hverandre på ryggen og skytte av hverandre, liksom. Det jo, faen meg, det skjer jo rart. Ja. Jeg lurer på om Europa hadde mer å si for de her showene før, og nå det liksom kun USA, eller mulighet til feil. Det begynte jo veldig rart det her showet, så. Tror Lars veldig negativ, litt som under Bethesda. Nei, men det, ja. Vanligvis så misliker jeg jo veldig Microsoft sine show, men det motsatt I år. Ja, men de hadde bra show I år. Det var veldig smidig det de hadde I år. Ja. Hva var det som var så bra da, Martyrik med Sony da? Spillene var jo bra, altså Ghosts og The Last of Us Part 2. Og det der Remedy-spillet så ganske interessant ut, Control. For spillene ser jo osio kvalitet, men presentasjonen var litt rar. Det var rart at det var oppstykket, at det var først The Last of Us Part 2 I den lille kirka, og så var det sånn lang pause før de gikk inn I main show. Det skulle vært seamless overgang. Ja. Det hadde hjulpet veldig på I hvert fall. Jo da. It's true. Men jeg synes ikke det var så ille selv presentasjonen. Ja. If you get built fill up the bar a certain way, you can actually pull off a finishing move. So, you know, as you play the game, ja. I say, well, do I want Vi fikk se mye gameplay da, det har du for så vidt rett I, og ikke bare trailer og... Ikke bare FNB. Ja. Det Ubisoft litt guilty. Ja. Det var mye... For det, det var jævlig kule videoer da. Altså, Beyond the Devil da. Ja. That is true. Nei, men vi klar for å gå I sengs? Skulle de vise et helt nytt spill, eller var det der? Jeg lurer på om det var der, Cranky. Cranky. Cancer. Desanin. Desanin, ja, sikkert.
How do you balance out this experience with the fact that you don't want to be a player with options, right? You want to make it. Du må gjerne sitte og knuge, men så nej, men hvis du, vi we're a team. Team. Handing that stuff out over the course. Ja. Jeg synes fornøyd med Sony da. Ja. Du sjefen. Du har ansiennitet. And seniority, som det heter på engelsk. Almost. Nei, men vi sier det greit. I am ready to sleep. Ja, nei, men da vil jeg takke alle som møtte opp sent på kvelds. Absolutt. Det var sporty oppmøte, synes jeg. Det mye morsommere å se ting I lag. Slappen, helt enig. Det gjør det litt mer... Og join oss I morgen kveld, Katti Noen, det Nintendo, ja. Jeg tror Nintendo ganske tidlig, jeg tror det var I sånn 7-tida på kvelden. Det, ja. Det litt for tidlig, jeg enda på jobb. Ikke sitter med... Ja, jeg blir også opptatt I et møte, men... For Brothers in Arms tar opp... Ja, vi fikk jo en forsterkning I Vegard Mega Man Mudenia ja, på... Ja, stemmer det. Han var med på Squeenix. Jo, nei, men god kveld til alle. Ja. Takk for alle. We love you. Klokka 18 I morgen. Så vi tilbake. It's all good in the hood. Peace.